marschera. Så här sitter det två ensamma elefanter. Ska jag se om jag klarar att ropa på plats några fler elefanter så vi kan få samla hela familjen. Jag har ett elefantmarschrop som går som så här. Dyr där ute i djungeln.
alle er supergode venner. Nei, det er faktisk noen dyr som spiser andre dyr. Ja, sånn er det I jungelen. Men det finnes to litt uvanlige venner I jungelen. Og det er marekatten Timon og vortesvinet Pumba. Ja. De ganske avslappet I hele den der spis eller bli spist problematikken. Du vet hva de sier? Ingen bekymringer. Hakuna Matata. Dyret en utrolig interessant skapning. Visste dere at de bæsjer kun en gang I uka? Og når de først bæsjer, så bæsjer de en tredjedel av kroppsvekta si. Det ganske heftig dobesøk. Da klatrer de ned fra treet og ned til bakken, og så graver de et hull og legger avføringen sin der. Altså de bæsjer der. Og forskere, de sliter litt med å forstå det her, hvorfor det her dyret faktisk, fordi når det klatrer ned fra treet, så risikerer det livet sitt når det kommer ned på bakken. Og hvorfor det dyret her som klatrer ned for å gjøre sin baderomsdyr ned på bakken, det det ingen som forstår. Det et merkelig dyr. Visste du at dovendyret tre ganger så sterkt som et menneske? Og allerede når det nyfødt, så kan det løfte sin egen kroppsvekt opp etter bare en arm. Ganske fantastisk. Nå hører jeg dem. De ligger og sover. Ja. Skal vi høre om vi hører sovesangen deres? Lytt godt etter. Thank you.
Aper finnes i utallige størrelser, farger og arter. De er søte, smarte, farlige, hissige og ikke minst utrolig fascinerende. Men hør! Gorillene har sneket seg inn på bavianene sitt område. Å nei! Nå blir det krig! Dette er ikke greit! Skulle høre litt av hvordan stemningen er? Hvordan er det dere? Er dere tente? Ja! Er dere klare for kamp? Ja! Sammen, alle sammen!
Aksjebjørnen er en utrolig charmerende liten halvbjørn. Og vaskebjørn veldig glad i å gjøre menneskers områder til sitt hjem. Men det kanskje ikke så veldig lurt å nærme seg en vaskebjørn, for de kan være bærer av rabis, rundorm og leptospirose. Ja, det høres ut som noe som ikke har lyst på. Så de fleste eksperter anbefaler ikke å ha vaskebjørn som kjæledyr. Men den ganske lett å kjenne igjen, for den har sånn maske, akkurat som en sånn svart maske i ansiktet, og en stripete hale. Det ser kanskje nesten litt ut som en banditt. Uten planter og dyr så kan faktisk ikke vi mennesker heller eksistere. Er det noe håp for oss? Ja, men det er klart det er. Vi må alltid ha tro, og så må vi gjøre den troen om til handling. Men det er viktig å tro, så believe. Bjørn som er nattdyr. Og selv om natten er veldig stille, så er det likevel mye som foregår i mørket i jungelen. Kanskje møter vi på et søtt lite pinnsvin? Eller en flaggermus? Og jeg håper ikke vi møter en slange, eller en flodhest, eller en løve!
Ja, for de holder også på om natta, nemlig. Hysj! Vær helt stille, så skal vi liste oss sammen gjennom natta. Klapp fra dere sammen med oss. Her er en elefantmaskin.